Hei og velkommen til Drikkeprat, serien der jeg snakker med ulike mennesker om drikkekulturen i Norge. Og i dag er jeg så heldig å ha med meg skuespiller og stjerne i Man med Skinny. Velkommen, Iman. Takk skal du ha. Så hva ditt forhold til alkohol? Mitt forhold er stort sett at jeg liksom har hatt folk, ja, venner og folk rundt meg som... Ja, som har drukket det og har et hverdagslig forhold til alkohol. Ja. Så har jeg selv aldri drukket alkohol da. Men hva er grunnen til det? Det startet vel egentlig som noe jeg har vokst opp med. At vi ikke gjør i min familie. Mm. Etter hvert som jeg ble liksom ungdom, og så spørte, jeg husker at jeg spørte mamma liksom, ja, hvorfor... Hvorfor drikker vi ikke denne familien? Hvorfor drikker vi ikke alkohol? Ja. Og da fikk jeg jo liksom... Nei, i islam så er det på en måte alkohol forbudt, fordi at det er ikke veldig sunt for kroppen, og det er... Folk skal kunne alltid stå for valgene de tar, og vite hva de gjør, og... Ja, egentlig bare sånn... For å være til stede hele tiden. Mm. Det er ikke noe fylle å ha skylda? Nei, det er ikke noe fylle å ha skylda. Men... Der må du alltid stå til ansvar for det du gjør og sier. Og... Okay. Og, men så har jeg jo vært med. Så jeg har jo vært med på bursdager, jeg har vært med på fester, jeg har vært med på liksom... Jeg føler jeg har sett det meste av hva alkohol kan gjøre med folk. Ja. Både på godt og vondt da. Hva da? Altså eksempler? Nei, jeg husker jo liksom, spesielt i militæret kanskje, så var det sånn, for der er det jo ikke lov med alkohol inne på leir. Nei. Så når man først liksom får lov å gå ut i helgene, så er det liksom, kan det bli litt mye når man først får lov. Ja. Og da, altså jeg husker liksom, da var det alltid liksom, noen som satt på do inne og gråt, og alltid noen som liksom lå på gulvet til slutt, og ikke helt, og husket ikke hva de hadde gjort neste dag. Og så var det noen, og militærpolitiet måtte jo liksom plukke opp folk på veien, fordi de bare la seg ned i grøfta og holdt på å fryse ihjel, liksom. Mm. Så det er kanskje sånn på det mest ekstreme. Jeg har jo lært å sosialisere meg uten alkohol, og det tror jeg også er liksom en egenskap som må utvikles på den måten. Så jeg merker også at folk blir jo veldig mer sosiale og prater om meg, og det blir mye latter og kos også, når folk liksom har drukket litt, da. Mm. Så det er liksom på det gode, da. At folk, da blir man plutselig, har man dype samtaler med folk, og ja. Men hvordan er det å ha dype samtaler med folk når de er fulle og du er edru? Jeg møter jo energien som andre gir meg, så selv om jeg er edru, så... Så er jeg med på samtalen, jeg er med på joken, jeg er med på... Ja. Og sånn har jeg lært at det bare, det, da er det liksom meg, og da kan jeg gjøre det, om jeg drikker eller ikke drikker. Men jeg også er jo med på den stemningen, så jeg er jo ikke sånn hele tiden, eller bare seriøs hele tiden, eller... Så det kommer jo helt an på liksom resten av stemningen i rommet og de andre, og mange har jo trodd at jeg liksom drikker. Så bare sånn, hæ? Er du edre? Så bare sånn, fordi jeg klarer å sosialisere meg likevel, da. Og da, så noen har jo syntes det er rart. At det liksom, ja, at de må spørre om jeg virkelig ikke har drukket, fordi det virker som om jeg har det. Mm. Ja. Ja, så hvis noen spør deg da, sånn her, oi, var du full i går, eller? Eller kommenterer sånn her, oi, har du fått det der for mye, eller? Altså, de tror du er full, da. Mm. Hvordan responderer du på det? Nei, jeg sier jo bare nei. Ja, jeg bare er sånn. Ja. Jeg skjønner at, jeg respekterer at folk drikker, men så skjønner jeg ikke hvorfor det er så omgjør at man skal få med andre på det. Ja. Ja. For det er vel poenget, at du respekterer jo mennesker som drikker. Ja. Men da bør jo de respektere deg tilbake. Mm. Men det opplever du kanskje ikke alltid, at det går begge veier? Altså, som oftest så gjør jeg det. Ja. Men det er nok også fordi at for å få den respekten, så må du være veldig tydelig. Mm. Og ikke nøle, liksom. For det tror jeg liksom folk skjønner ganske tidlig. Det er sånn, nei, jeg drikker ikke. Det er bare sånn, det er ikke noe, hvis folk spør hvorfor, så er jeg sånn, nei, men det er personlig. Eller det har ikke du noe med, eller, altså. Ja. Og det er litt sånn, jeg har ikke noe problem med å fortelle hvorfor jeg ikke drikker. Som jo på en måte hovedgrunnen er jo egentlig, bunner i at jeg er muslim, og det var der det startet. Mm. Og så har det på en måte... Men det er jo mange som gjør det selv om de er muslimer. Ja. Så det er jo ikke en grunn
i seg selv. Så det jo mer at jeg har på en måte fått en forståelse for hvorfor jeg ikke gjør det senere, mm. som liksom disse tingene vi har snakket om da. Mm. Det, så det ikke det at jeg har noe imot det. Det mer at, at jeg ikke vil være med på den, at det greit å spørre om. For jeg har jo også veninner som liksom ikke drikker fordi at fordi de selv har et dårlig forhold til alkohol, eller fordi de har foreldre som har et dårlig forhold til alkohol, hvor de på en måte har sett hva det gjør på det verste, da. Og det jo kanskje ikke sånn du har lyst til å brette ut om på en fest, bare fordi at du ikke vil drikke, da. Mm-hmm. I og med at drikkepresset er sterkt til stede i Norge, så har jeg lurt litt på om dette drikkepresset, fordi at det er så mange situasjoner hvor drikking er liksom hovedrollen, om det er lønningspils eller julebord eller ja, arrangement, da. Så har jeg lurt på om det er ekskluderende og hindrer integrering og inkludering, da. Ja, det tror jeg at kan være med å hindre det. Mm. Og det tror jeg litt sånn man ikke snakker så veldig mye om, når man snakker om integrering og inkludering. Og da tror jeg fordi at først så må man jo konstatere at alkohol er en veldig stor del av samfunnet vårt. Mm. Og så kan man på en måte snakke om integrering i forhold til det. Ja. Og det er jo... for du har både folk som på en måte ikke drikker av religiøse årsaker, og så har du de som ikke drikker fordi de ikke er vant til den drikkekulturen. For jeg har jo snakket med noen som på en måte har vært sånn, ja, men hvor de er muslimer da, og egentlig ikke drikker, men så gjør de det fordi de vil passe inn. Mm. Og da synes jeg det er interessant hvordan de liksom, men hvis ikke du gjør det på riktig måte, så passer du heller ikke inn, selv om du bare drikker da. Mm. For det er liksom... Det er dobbelt opp her, da. Det er dobbelt opp, så du må vite når, du må vite hvor mye skal du drikke, til hvilken situasjon, mm. til hvilken sosial samkomst. Noen ganger er det greit å drikke litt, noen ganger er det greit å drikke mer, mm. noen ganger skal du drikke mye, noen ganger skal du bare ha et glass, eller så blir det sånn, oi, skjer med deg, liksom. Ja, ja, ja. Så det er masse liksom, normer innenfor det å drikke. Det er ikke liksom bare å drikke. Nei. Som også da tror jeg gjør det vanskelig. Det er et sted i Stockholm som heter Sober, okay. som er et utsted som bare serverer alkoholfritt, og det er jo stappfullt hver helg, ja. Og det er jo et konsept som på en måte funker veldig bra, så jeg tror det er mange flere enn vi tror da, som helst hadde liksom ja, taklet en fest helt fint uten alkohol på en måte da. Så det, jeg tror det bare er noe med stemningen, og det er jo det her jeg også mener med at selv om jeg ikke drikker noen gang, så er jo jeg annerledes på en sosial sammenkomst enn jeg er her nå, på en måte. Ja. Og det kommer jo på stemningen, og det er liksom, så det som ofte fører til at folk, nå er det drikkstemning, er jo ofte bare fordi at det er koselig, gøy. Mm. Og feststemning liksom. Mm. Så der på Sober har de jo bare sånn dempet belysning og musikk og drinker. Ja. Gode drinker som liksom ser kule ut, men som er alkoholfri da. Og folk danser og har det gøy. Det er samme konsept, bare at ja, folk drar bevisst hjem og ja. Husker hva som har skjedd den kvelden liksom. Ikke sant? Det er jo egentlig helt sånn banalt at det er rammene rundt atmosfæren, altså det er liksom mm-hmm. konteksten som gjør at du kommer i stemning, at det er ikke sant, dempet belysning, musikk. Ja, altså noen av de sykeste festene jeg har vært på har jo vært alkoholfrie. Mm. Med liksom, ja, mine muslimske venner eller arabiske brylluper er jo crazy. Ja. Så det er liksom, der er det jo, det er dans, det er musikk, det er prat, det er kos, det er liksom, det er egentlig akkurat samme konsept, bare at folk ikke drikker alkohol da. Og husker det dagen etterpå. I utlandet så er det jo sånn, drar du til Marokko liksom, så sitter du jo ute og drikker kaffe og te til langt på natt, og bare prater og har det hyggelig. Fordi det er mulig. Ja. Mens her så finnes det, altså jeg har vært på steder hvor jeg vet de liksom selger kaffe, så er det bare sånn, nei, den maskinen er stengt. Og det er jo ekskluderende. Det er jo det. Mm. Virkelig. Så det er, sånn, det er jo det at det ikke er alternativer. Mm. Det er ikke noe alternativ for deg som da ikke vil være med ut og drikke og feste. Og det er jo ikke alltid man vil det heller. Nei, nettopp. Selv om du drikker. Ja.
Så da det jo egentlig sånn, ja, hvis ikke du, hvis du vil være her, så må du drikke. Mm-hmm. Og da det jo ikke rart at veldig mange bare, ok, da får jeg vel drikke da. Eller så må du sitte der og, og bare sånn tåle sånn masse støy, og det er derfor man er der. Mm. Det er ikke der for å ta en hot chocolate med krem og prate om livet med en venninne, mm. fordi det litt sent og det helg, liksom. Mm. Ja. Og det derfor også jeg blir litt irritert når man liksom snakker om disse ungdommene som bare henger ute, så jeg sånn, hvor skal de gå? Mm. Hvor skal de være da? Hvis ikke de drikker. Mm-hmm. Og klubben de går på er stengt. Den stenger klokken 9 den. Mm. Eller 10. Men de vil ikke hjem. De vil jo også være ute i byen. Og, men det er ikke noe sted for dem å være. Mm. Og da blir det bare å henge da, ute. Ja. Hører dere det, politikere? Ja. Kan man tenke på det neste gang man går forbi ja. En guttegjeng og tenker at har ikke de noe annet sted å være? Nei, de har ikke Nei, det. De har ikke det. Noen blir, når det går litt for langt, så blir de så annerledes at, at jeg sliter litt med å gå tilbake til å se mm. på det som jeg gjorde før. Mm. Fordi at, fordi, og da er det gjerne folk som er nærme da. Mm. Men at jeg på en måte har, kjenner deg veldig godt og liksom vet veldig godt hvem du er. Tenker jeg, ja. Og liksom vet alt om deg, og vet, har liksom sett de fleste sider, og, og så kommer det liksom til et punkt hvor det da går litt for langt, og så blir jeg litt sånn, hvem er du? Hvem er du nå? Ja. Hvor det blir for personlighetsskifte, liksom. Mm. Eller at man da, jeg har jo også blitt sagt til ganske liksom, ja, sårende ting som jeg etterpå da husker dagen etter. Har du måttet kutte noen relasjoner som følger av en sånn type hendelse? Ja, noen. Eller trekke deg tilbake. De har i hvert fall blitt mye svakere. Ja. Ja. Og det er så ubehagelig at jeg liksom har blitt litt sånn at jeg ikke vil at det skal gå så langt. Mm. Så jeg har ikke lyst til å se de sidene av folk mm. som er veldig nærme meg. Så jeg drar heller litt tidligere enn å liksom ja. Bli igjen og oppleve Mm. oppleve det. Ja, så du må sette de grensene og beskytte ja. Deg selv. Ja. Og egentlig den andre. Og forholdet vårt, liksom. Ja. Ja. Jeg har lagd litt sånn stadier på det. Ja. Så i starten er det jo litt sånn altså bare veldig hyggelig og kos, og så blir det litt mer sånn dype samtaler, og at man liksom føler at man kan bli kjent med folk. Mm. Og så går det litt over til at liksom, når du begynner å gjenta ting, når du begynner å snakke veldig sakte, ordene kommer veldig sakte ut, mm. da er jeg sånn, da tror jeg drar. Det er mitt cue. Ja.